Linnea, du en av deltakerne i Skal vi danse. Kan du fortelle oss hvorfor du takket ja til dette? Jeg ble spurt for to år siden også, og da takket jeg nei. Og så har jeg, synes jeg det var litt dumt at jeg måtte takke nei da. Så da her var det på en måte naturlig å si ja den gangen her. Jeg vil sjekke om jeg kan å danse. Og så tror jeg det kan bli veldig gøy. Og hvordan tror du TV-seerne vil reagere på det på denne plattformen? Jeg tror det blir litt rart, fordi jeg liksom ikke den typiske deltakeren, så jeg kommer til å slite veldig mye med å smile og sånn som sikkert folk flest forventer at de skal gjøre da. Så det kan jo bli en utfordring. Men det er jo spennende å se hvordan de reagerer på det. Om de bare synes jeg er drittkjæring, eller om det blir gøy. Hva forventer man på forhånd? Forventer man litt sånn kommentarer, eller? Ja, man gjør jo det, men altså, jeg kan jo ikke... kan ikke late som at de noen andre bare fordi at de skal være med på en måte. Så jeg må bare få lov å være meg selv, og hvis ikke folk liker det da, så får jeg heller bare bli stemt ut. Så det ikke noe taktikk for å sanke stemmer? Nei, jeg kommer ikke til å stå der og vise tre fingre og sånn, der da stemmer jeg ut meg selv altså, hvis det blir sånn.